Jeg jobber på Skeikampen Alpinsenter, og jeg er i hovedsak på verksted, og er med en del på brøyting og vedlikehold ute med på både snøbrøyting og på golfbanen. Vi har kjøpt oss en Massey Ferguson 1765M. Vinterstid så går den hovedsakelig på brøyting på hoteller og nødutganger og trange plasser. På sommerstid så blir den brukt på 18-års golfbane som vi har oppe på Skeikampen. Der blir den brukt mye vedlikehold på både dressing og grusgjøring og annet vedlikehold. Massey Ferguson er godt egnet på golfbanen på grunn av vekt, gode brede sommerhjul og da lite marktrykk. Vi bruker Eiksenter her i Gausdal på grunn av at de er nærliggende. De er utrolig pliktoppfyllende, stille opp på kort varsel og har det meste vi trenger til både traktorutstyr og hydraulikkslanger. Det å få en ny traktor nå, det er stære frakt.